Og det ser ut som det blir jevnt når det er 300 meter igjen, så ser det ut som det er en spurt, og klokka den passerer 14 minutter og 15. Nydelig, Erik! Kom igjen! Det blir meget bra tid. Det ser ut som det blir et spurtoppgjør mellom en Erik Mussen og en Eldar Rønning fra Skam. Og da ser det ut som det tettet seg til litt grann. Det vel også en Helge Langen fra Rindal som kom igjen, Erik! Ønsker å være med i spurten. Og det helt jevnt mellom en Helge Langen og en Ella Rønning. Helge Langen har et lite overtak og vinner vel 5000 meter knapt foran en Ella Rønning i